I denne filmen kan du lære å søke med emneord. Hvordan finner du gode søketermer? Det første du må tenke på at det ikke lurt å søke på selve problemstillingen, slik vi ofte gjør når vi søker på nettet. Da risikerer du å få null treff, selv om databasen inneholder materiale som kan være relevant for deg. Når vi skal søke, må vi bruke litt tid på å tenke over hva de som har lagt innholdet inn i databasen har gjort for at vi skal kunne finne det igjen. I de aller fleste basene det brukt fagtermer, såkalte emneord, som gjør at du kan finne relevant innhold om et tema. Alt innhold som dreier seg om dette temaet vil få det samme emneordet når det legges inn i databasen. Det betyr at når du klikker på et emneord, får du opp en liste over alt innhold som har fått det samme emneordet. Når du søker, det lurt å prøve seg fram med flere ulike emneord eller synonymer for å finne ut hva som brukt i denne databasen. En del databaser har en såkalt thesaurus, et hierarki av emneord der du kan gå inn og se hva som brukt i basen. Disse kontrollerte emneordene gjør det lett å finne riktige søketermer og søke systematisk.